enda på, jeg beklager dårlig lyd og dårlig filming, men jeg filmer med fotoapparat, det. Videokamera har gått i søkker, så yeah. Deilig. Nå ble det 10 ur. Og bikkjen er gira. Den lukta godt hele veien her. Åh, faen er deilig. Yes! Klokken var ikke mer enn 7:10. Den har skjøtt 10 ur, vet du. Rapport! Takk! Åh, så flink! Åh, så flink! Åh! Faen, konge! Åh, så flink! Nummer 2! Tiurene var såpass små at det ble plass til 2 oppi her. Ja, så flink. Ja, så flink. Da ble den stokka den på morgenen. Nydelig vær, da. Apportering av bikkja. Etter hvert. Men skjønte jo ikke at det var annen vi skjøt, vet du. Takk. Norshane. Trodde det ble bom, men det ble treffet likevel. Åh, så deilig. I dobbeltstand. Perfekt. Rapport! Takk. Røy, ja. Fy faen, da. Å, enda en. Det er 2 i et skudd. Har du røy, du? Nei, men har du også røy? Fy faen for en dag. Flott vær er det i dag, og alt er perfekt i dag. Åh, så nydelig. Ja, det er rått i skauen nå, hæ? Fantastisk. Rått, er det. Tenk å ha én røy ved hver sted, da. Hva faen, tøffel? Det er så rått! Herregud, hvordan ikke bisker! Å, dere er så bisker! Å, dine bikker! Tenk å ha hatt filmkamera i dag, ja. Ja, det hadde vært helt rått. Jeg er så fornøyd, jeg.
Han er så flink. Han sto jo lenge bortover her. Ja, fytti grisen. To dagers jakt.